alle sammen. Det her et foredrag jeg har laget sammen med en god kollega, Henning Fjellheim. Han også den som prosjektleder for det konseptutredningen jeg skal snakke om, litt. Jeg starter med å si at Skanska har satt som mål å halvere klimagassutslippene knyttet til vår virksomhet innen 2030 og bli klimaneutral innen 2045. Det inkluderer også alle materialene og også energibruken i drift i de prosjektene vi leverer. Det både bygg og anlegg. Materialene utgjør jo en stor andel av de totale klimagassutslippene i den sammenhengen. Her det veldig mange tiltak vi må gjennomføre for å få ned utslippene. Men ombruk er jo da et av de prinsippene som vil bli veldig sentralt fremover, og som vi nå har veldig stort fokus på. Det ble nevnt at jeg har jobbet mye sammen, eller innen Powerhouse-samarbeidet. Skanska er en del av det samarbeidet, og vi har oppført flere bygg. Til nå har vår definisjon vært basert på energi, men nå har vi endret definisjon til fremtidig Powerhouse-bygg til også å ha veldig fokus på klima. Den delen av Powerhouse som omhandler klima, den kaller vi Paris Proof. Og den gule kurva som dere ser her, den illustrerer den reduksjonen av klimagassutslipp som byggenæringen må sørge for at vi skal kunne bidra til Parisavtalens mål om å begrense global oppvarming til 1,5 grad. Og her ser dere tre av våre fremste prosjekter. Det her ligger jo like i nabolaget, det regner med at dere kjenner godt til. Det her er under planlegging, det er i Oslo, og så har vi et rehab-prosjekt, Powerhouse Kjørbo. Vi ser det at rehab-prosjektet er det som ligger lavest i verdien når det gjelder utslipp. Og det betyr at rehabilitering blir veldig viktig, og det er også et satsingsområde for oss i fremtiden. Men for å komme enda lenger ned, for å komme ned mot null, så kommer jo dette her med materialer veldig tungt inn. Ombruk blir veldig sentralt. Og da snakker vi om ombruk både med tanke på å ta i bruk byggevarer fra eksisterende bygg og over til nytt bygg, men også å tilrettelegge for at det bygget vi oppfører nå, det skal kunne brukes på nytt igjen, altså til fremtidige generasjoner. Så demontering, også det perspektivet, blir veldig viktig. I tillegg så må vi ha fokus på karbonlagring ved dekomponering av bærekonstruksjoner og dekker og så videre i tre. Vi må bli mer effektiv når det gjelder å utnytte arealene våre. Det går både på delingsøkonomi og mer arealeffektivitet og så videre. Men poenget ombruk blir veldig sentralt fremover. Og da kommer jeg inn på det prosjektet vi har, som går på ombruk av hulldekkelementer fra regjeringskvartalet til Oslos storbylegevakt. Og det er altså et prosjekt vi har fått støtte til fra Enova. Bare for å se hva det står her da. Ja. Formålet med det prosjektet er egentlig todelt. Vi gjør dette her for å kunne se, eller for å få fram et beslutningsgrunnlag for investeringer, men også for å se om dette her lar seg gjennomføre i praksis. I tillegg har vi utviklet prosedyrer her for produktdokumentasjon, og for å kunne beskrive de ulike leveransene helt fra demontering og fram til ny montering. Og tanken er at dette er prosedyrer som næringen skal kunne bruke for andre bygg fremover. De viktigste elementene i det prosjektet, det har handlet veldig mye om prøving og testing av de hulldekkelementene. Hvordan skal vi bearbeide de elementene sånn at vi kan bruke dem i nye bygg? Og så har det vært det her prosedyrene for produktdokumentasjon og også ansvarsfordeling i en sånn jobb.
gjennomføring av prosjektet. Det byggherre er omsorgsbygg, altså Oslo kommune. Bygget planlagt, ferdig i 2023. Deltagere i den utredningen, foruten Skanska, som da er prosjekteier, men også totalentreprenør for Oslo eller for storbylegevakta. Vi har Statsbygg med, det Statsbygg som eier regjeringskvartalet og som da stiller de her ulike-elementene til disposisjon. Veidekke er med som rivningsentreprenør. Contiga er med og tar produsentansvar. Og i tillegg så har vi med kontrollrådet og NTNU som er veldig viktig med tanke på å utarbeide prosedyrer for produktdokumentasjon. Det omfanget vi skal ha er ca. 300 kvadratmeter. Da tenker vi å demontere 27 elementer som da blir bearbeidet til 47 nye elementer. Vi har gjennomført trykktesting av to elementer. Vi mangler trykktesting var ett til, sånn at vi totalt får tre, og det er det vi har utredet, må være av det omfanget for at vi skal kunne anse dette her som tilfredsstillende. Vi regner med å demontere dette her i februar-mars, så det er ikke veldig lenge til. Og som sagt så har vi da fått utarbeidet de her prosessene, og det blir jo da, det kan også gjenbrukes av andre næringer, og vil bli publisert. Det her er jo en prototyp, det må vi virkelig si. Det her er egentlig et sånt første steg av en lang rekke steg som må gjennomføres for at det her skal kunne bli en industriell prosess. Men for at det her skal kunne gjentas, og for at vi skal kunne bli bedre i dette her, så krever det veldig mye utvikling. Det krever jo utvikling på metoder, maskiner og utstyr for å gjøre dette her på en mye mer rasjonell måte enn det vi gjør nå. Men vi trenger også fremoverlente byggherrer. Vi må ha en etterspørsel. Og da må vi ha to typer byggherrer, egentlig. Vi må ha en byggherre, sånn som Statsbygg har vært nå, byggherrer som har rivningsobjekter, og som velger å demontere bygget i stedet for å tygge det ned. Vi må ha byggherrer som etterspør denne type elementer i sitt nye bygg. Og vi ser det at altså det er veldig mange sånne kritiske punkt i en sånn prosess som dette her, men denne rivningsrådgiver, nei, byggherren som vi godt kan kalle en sånn som Statsbygget tilfelle her, her trenger vi jo insentiver for å få flere byggherrer til å kunne tilby bygget sitt da, som et sånn rivningsobjekt. Det tar lengre tid å demontere, det er dyrere å demontere enn å bare tygge det ned. Så støtteordninger, bedre reguleringsprosesser, lavere byggesaksbehandlingsgebyr og så videre kan være den type insentiver. En annen utfordring vi ser er jo dette her med tidsperspektivet. Det er jo en betydelig mismatch mellom den tida vi har til rådighet når vi planlegger, og den tida vi har til å finne de objektene som vi skal ha. Så for at vi skal få til dette her fremover, så er det jo ikke noe tvil om at vi trenger mange flere aktører enn det der. Vi må ha mye mer informasjon om det vi skal bruke. Det beste er jo om det er en markedsaktør der som har, det her er allerede på lagret, har demontert det, har dokumentert og så videre. Men der er vi ikke. Nå demonteres det omtrent samtidig som vi planlegger. Og det, sånn kan vi jo ikke fortsette fremover. Så det er plass til mange aktører. Kostnader, det er jo en interessant sak. Hva koster det her gildet da? Jeg kan i hvert fall røpe det at det er dyrt. Vi kan si i hvert fall 10 ganger foreløpig. Men sånn skal det ikke bli i fremtiden. Det er derfor vi trenger videre utvikling her. Det største kostnadsdriveren her er jo demontering og tilpassing. Men det er også mange andre kostnadselementer som dere ser her. CO2-besparelser, de er jo selvfølgelig formidabel. 80-90% i forhold til å produsere nye.
avslutte med det, og nå går tiden med ut, at vi vil jo dokumentere det her til slutt. Kostnader vil bli publisert, og alle erfaringer vil bli publisert. Så her det bare å følge med.